går, like utenfor Sundsvall huser Øystein Tjomslands svenske filial. Her etablerte han seg på sensommeren I fjor. Det, vi kikket jo på mange og sånn, men etter at jeg hadde vært her så var jeg jo sikker på hvor vi ville være. Og svenskesatsingen må sies å være en suksess. Denne uken ble det klart at Tjomsland blir trenersjampion på Hagmyren. Men Tjomsland klar på at det ikke aktuelt å gjøre svenske av seg på heltid. At vi kan ligge på en 25-30 hester her, det føler vi et greit antall inntil videre I alle fall. Og så har vi cirka 50 I Norge, og det et greit antall som vi komfortable med å jobbe med. Både Øysteins bror Vidar og svenske Jimmy Jonsson har bidratt mye til driften I Sundsvall. Det Øystein som gjør träningsschema og legger opp liksom, trening og grejer så och så att då utför vad han skriver på schemat och ja, han är mycket med pulser där och då så fyller vi bara I där på den listan där jag skickade tillbaka den och så han har full kontroll på vad som händer. Vi tränar dem ju rätt mycket då, kallbloden och kontroll på oss. Men det så, och så det här med puls och laktat, mätning så, det lite high-tech. Jag har ju fem ansatta här uppe och där Jimmy Jonsson och min bror Vidar har haft huvudansvar och har med sig väldigt flinka ansatta. Och, så sätter jag upp träningsschema där. Får hver enkelt hest hjemme I Norge og sende til de via Dropbox dagen før og styre all treninga hjemmefra I samråd med de der. Og på den måten så får jeg veldig bra kontroll på hvert individ og kan følge utviklingen selv om ikke fysisk til stede hele tiden. Men jeg jo ofte her oppe selv da. Hur blir det då? Du åker fram och tillbaka nu mellan Sörlandet och här på Onsdagård. Ja, det gör jag. Enten tar jag fly eller så. Ofta har vi ju med hästar då som vi flyttar från plats till plats. Så det blir en del mil I bil, men det hör ju till branschen så det helt uproblematisk. Ja, Øystein, som travfolk flest, tåler greit noen mil på veien. Men med den svensk-norske satsingen til Team Tjomsland, kan det likevel bli litt vel mye tid borte fra familien. Satsingen til det klart at det en utfordring, det, men det, nå, det, jeg synes det har gått greit. Da. Det synes jeg, men det klart det litt utfordring når du reiser fra hjemmefra hver vecka lida uge og sånn innimellom. Det det, men det noen lærer seg til å takle det. Mm. Vakner du ibland og undrer, jeg I Sverige nu eller jeg I Norge? Nei, jeg vet akkurat hvor jeg men det klart du kan liksom, nå har jo små barn, eller ikke små, de 10 og 14 år de barna har I Norge, så det klart at du kan jo savne de når du her borte, det sier seg jo selv, men det en livsstil, så det tilvenning, så det går bra. Det sa Øystein Tjomsland på sin Nygård Vormstad I Sverige. Kurt, du har snakket med sørlendingen. Vi skal få et langt intervju etterpå når vi runder av, men hva sa han om Teknodins muligheter I dag? Aldri vært bedre forberedt før et vindtillatt trav 2600 meter. Var en fordel etter to sprintløp.